Da vi klare. Vi setter I gang med gruppespill og Liv Anette. Hvem har du her? Første finalist heter YouTube-laget. De liker å fortelle hver gang sikkert at de begynte å spille det I 1988. Da var han Gard Toru, da var han 3 år. Så han var hjelma god til å spille som liten da. Han var ikke med da å si det, men det jo bare detaljer. Dette I hvert fall en Inge Jevre, en Jon Amus Karusbakken og en Jon Amund Karusbakken og en Geir Marius Toru som spiller Torader og så den, skal se at nå da Bjarne Ødde og Svein Ove Brun som spiller komp de skal spille 6 leker der den første lydprøve og det først en vals til Tom Kjetil Tørstad så det stampen en reinlender til en Inge Jevre og så det noe som jeg måtte skrive ned en gang til, og dette her kan dere prøve å si mange ganger etter noen I full fart. Det bakventreprisvalsen, som lært av Torader-trioen, og så Masurka etter Theodor Bakken, det nummer 4. Nummer 5 skotsk etter Tosten Tykje. Nummer 6 Gulle, en reinlender som en Jon Amund Karusbakka har logget. Lykke til! Thank you.
Skal nå gå til Jostedalen. Altså, gammeldags for Jostedalen, det må ut til folket. Og det skjønner gruppa en hele halve måned. De skjønner det godt. Og de stilte altså for første gang for 6 år siden I Gaupene, på akkurat samme dato, og da kom de også til finale. Så dette her en gruppe som også har vært I finalen før. Og vi har da Mathilde Skjære på Harifjellet, Noril Therese Nordheim på Torader, Henning La på gitar, Emil Horstad på trekspill og Anders Brekke på kontrabass. Ja, gi dem en applaus nå, hallo! Dans ut til folket. Lydprøvelåta Besta og Besten på lofta, hamburger etter Johanna Ormberg. Så kommer vi på de melodiene som de blir som med I dommerpanelets vurderinger og det Krekajentene Reilender etter Sjur Hessevold Sull, Sull, Masurka også etter Sjur Hessevold ja. Så kommer Hamburger etter Sjur Hessevold ja. Vals etter Sjur Reilender etter Sjur og da ønsker vi alle sammen lykke til med å si Hessevold Thank you.
Heksegutar I natt, heksegutar I natt, heksegutar I natt. Og alle greka jente heksegutar I natt, seire leie, leire leie, leie. Thank you.
Nå det neste finalist, det gruppe nummer 3, og det Dølalæte. Det består av Terje Rusten og Eilev Øverbø på trekspill. En Hans Sandom spiller fele, og Gro Visdal spiller bass, og en Odd Nesje skal spille gitar. De skal spille den første melodien sin, som lydprøve da. Det Rette Svartårsbekken, til Ola Uppheim. Den andre Englund I svengen, til Lars Erik Jansson. Nummer 3 Polka, til Bjørnar Mikkeljord. Den fjorde Sølvbruden, vals, til Olav Indal. Så nummer 5 en mazurka I tradisjon. Og den sjette Sjodalsskipperen, en rennender som en Stein Magne Eggen har skrevet. Lykke til Dølalæte!
Da blir det et kledelig sceneskifte. Og vi skal nå til de litt finere klasser. Vi skal få inn Hollos efterfølgere, som altså oppkalt etter Lars Hollo, den store, ja, komponisten og dansemusikeren for et par hundre år siden. Og de hadde et bitteliten ulykke med en liten klarinett her nå, så vi må se at vi får med oss klarinettisten oppå her etter hvert. Men jeg tror det ordner seg. Jeg introduserer de som på scenen først, hvertfall. På feler så har vi Olaf Åsen, som der. Så har vi Thomas Lommendal, som der nede, som kommer snart. Der kommer Thomas bakerst der. Og så har vi Marit Vesling. Der, ja. Og så vel Marius også med, tror jeg. Yes, der, Vesling. På bratsch eller storfele har vi Bjørn Kåre Odde. På extra storfele, eller cello som vi kan kalle det i dag, det Ida Malene Kveen. Og på kontrabass har vi Henning Grynstugen. Og på piano i dag, som vikar for en annen, så har vi Andreas Vassli Brekke. Yes. Og siste mann som kommer inn her løpende med nytt munnstykke, det Thomas Nilsen på klarinett. Når han får tak i munnstykket. De skal på lydprøven, så skal de spille en polka som en som heter Ronny Kjøsen har laget. Han sitter der oppe. Så jeg vet ikke om det et frieri til dommerne, eller hva det Kanskje. Men det en polka Ronny lagde til en danseglad person som heter Oddbjørn Kleppen. Så derfor ble låten het Gubben på Karu. Så skal de spille den store, kjente komposisjonen, den ubemerkte vals av Anne Sjørensen. Så kommer en liten mazurka av Hans Balstad. Så får vi en reilender etter Antor Dalsegg, som heter Hilsen til Gausdal. Så skal vi en liten tur til Østerdalen og høre vals av Tollef Nilsen Mykleby. Før vi avslutter, sånn som vi nesten begynte, med fødselsdagen, polka av Anne Sjørensen. Så Anne Sjørensen summerer opp hele, rett og slett hold oss etterfølgere. Så snart bør det kanskje hete Sjørensens etterfølgere. Ja. Han ikke her. Han kommer snart. Når han kommer nå på scenen, så fortjener faktisk Thomas Nilsen en stor applaus. Ja da! Nytt munnstykke. Og han klar for livet. Åh, sånn det litt kjipt med sånne ulykker skjer i en finale. Men med et godt smil og gode venner så går dette her helt topp. Da husker dere, Gubben på Karu lydprøven, og så kommer det et hav av låter etterpå. Lykke til!
Gaustad. Takk. Et, to, en, to, tre. Thank you.
Nå det Lendmen som skal spille åt oss. Det folk fra Garmo I Lom og Lalm I Vågå. Ja, de kommer etter kvart her, oppe på scenen. Det de skal spille når de kommer så langt, det dans på Storviksetra, som den første liken, som en lydprøve. Så skal de spille Smådalsreinlender, som en tradisjonell reinlender. Den tredje 50-årsdagen, Masurka, Ton Oddvar Nygård. Den fjorde melodien en tradisjonell vals. Og så den like som en Øyvind Sandom har logget, som heter Brukeren på Åsen. Og det en reinlender som en har logget den, Mats Erik. Og så den siste han Øyvind Sandom logger med, den heter Sjølfolket. Og det en skotsk som han har logget åt sine foreldre. Så da skal de sjekke lyd og legg, så de snart klare. Kos dere, og lykke til.
For en kveld vi har hatt. Vi har danset oss svette og gode og mette, men heldigvis ikke mette nok. For nå skal vi få et siste måltid. Siste dansemåltid der I dag. Og, men vi skal introdusere de snart. Ja, og så, det har jo kommet noen like, spørsmål og litt like, ja, ikke klager akkurat kanskje, men I hvert fall så det en del som lurer på hvorfor altså, ikke streama, eller hvorfor ikke arrangørene streama tevlingen og finalen da. Og da slikker jeg det ikke I år, det et bevisst valg på det, og da tenker jeg også at dette her en unik opplevelse for oss som til stede her nå, og at oss da ikke får den samme opplevelsen når vi sitter og ser på skjermen. Og så det litt godt å vite at det veldig mange som ikke her I dag. og da kan vi si til dem, hvor var dere når, ikke sant? Ja. For vi har den opplevelsen her sammen, og det har vært helt fantastisk å dele den med dere I kveld. Og Liv Anette? Ja, Vegard. Har du hatt det fint? Veldig fint. Ja, for da skal vi rett og slett vi takke for oss når Klara, som her, ferdig med å spille. Ole Nilsen, trekspill, Thomas Nilsen på trekspill der borte også. Fint. Og så har vi Sigrid Stubsven på Fele, Anne-Marit Jota på Fele, og så Øyvind Sandum på Fele, nei, på bass, og så har vi Christian Aune på gitar, og de, ja, de fortjener applaus, hallo! Lydprøvelåten Vestfela av Jo Gjermunds. Så kommer en Reilender, som første da låten. Det etter Helmer Kjølvang. Så kommer da den kjente låten Vals fra Østerdalen. Ja, det finns litt flere valser fra Østerdalen, men dette her en av de mest kjente versjonene. Jeg tror dere... Ja. Og så kommer Flenfallet, Galopp av Johan Ersjø, etter Kaspar Jota. Så kommer Lott og Leik av Jørgen Vesterhaug. Den NRK-vinnende låten. Og så til slutt har vi Reilender av Carl Brenna. Og da håper vi at dansegulvet fylles, og vi får skikkelig, ordentlige svettemerker. Yes. Stor applaus, og tusen takk til Liv Anette og meg. Ha det!